Tenk om vi får oppgave å ta ned leiren og sette den opp igjen. Ja. Sånn som den var. Det klarer vi. Oi! Dere? Hvor nærme? Ok. Yes, all right. Veldig hyggelig å se dere. Takk. Seks morsomme TV-tryner skal late som de har speidere på TV. Det blir gøy! Neida, det kommer til å bli gøy. Men her skal dere ikke late som noe som helst. Dere skal konkurrere om ekte speidermerker. Og under min ledelse så skal dere få kjenne på den fantastiske følelsen det er å kunne leve som speider. Det var det Harald skulle si. Var det du skulle si, Harald? Altså, dere har jo fått på dere skjorten og sånn. Hvordan føles det? Det føles bra. Veldig bra. Ja, fint. Ja. Jeg er litt skuffet, skal jeg være helt ærlig. Jeg er jo glad i klær, og jeg ble litt med fordi jeg gledet meg til å ha sånn liten hatt med sånn revehale og knestrømper og sånn. Og, så jeg lurer på, har du noen sånn servettholder og noen skjerf og sånn? Skjerf. Dere var og kikket litt nede i leiren her i stad, og dere la kanskje merke til en vimpel utenfor teltene. Mm. På disse vimplene er det bildet av et dyr på hvert av flaggene. Var det noen som dro kjensel på de dyrene mest av? Ja, først så vi en ørn. Det var en kongeørn. Det er kongeørna. Mm. Og så, vi lurer på om det er marsvin. Marsvin eller lemmen? Det er veldig vanlig for folk som ikke har vært så mye ute å blande marsvin og lemmen. Ja. Men jeg kan avsløre at det er et lemmen, Ahmed. Ja. Det visste sikkert du. Nei, jeg visste ikke. Nei. Men det siste må være en breiflabb, eller? Nei, jeg kan fortelle at det er Norges nest viktigste fisk. Og hva tenker du da? Torsk. Vi skal vel til rognkjeksfamilien. Det er helt riktig. Hvorfor er rognkjeksen så viktig, Siri? Smaker sikkert godt og mye annet. Nei, det smaker faktisk ikke særlig godt. Jenny, vær så god. Den er viktig for lakseoppdrett. Det er helt riktig. Hvorfor det? Fordi den spiser lakselus. Riktig, den spiser lakselus. Så den var ikke utgangspunktet viktig for Norge, men den ble det fordi vi industrialiserte lakse. Nå resonerer du, Siri, og det liker jeg veldig godt. Det er en veldig god egenskap. Dere er delt inn i patruller, og hver patrulle skal få sitt dyr. Og måten vi skal velge det dyret på, er at dere skal konkurrere i melkespannkasting. Veldig farmen-ish forhold. Det er litt farmen-ish, og det beklager jeg. Da henter jeg melkespannene. Den som kaster lengst får velge patrullenavn først. Dere må holde inn sammen og kaste samtidig, og dere får ett forsøk. Er dere klare? Ja. Vær så god. Først bak? Ja. Ok. Nei, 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 nei! Det var kjempebra! Oi. Nei, det er alt for høyt! Vi slet litt med ordren. Kan du bare si akkurat hva vi skal gjøre? Jeg skjønner hvem jeg har med å gjøre her da. Dere kaster spannet. Den som kommer lengst får velge patrullen om først. Ja, så vi kaster spannet. Det er ikke noe triks. Er du irritert på oss, kaptein? Fordi ja, egentlig. Du stønner og... Ja, men jeg er egentlig ganske irritert, for det er bare å kaste det spannet. Begge skal holde det spannet og kaste det. Hvis jeg er godkjent. Det var ikke meningen å liksom være klarer. Nei, det der var kjempebra, dere. Er du irritert på oss fortsatt, kaptein? Litt, men det går bra. Harald og Fladseth, dere får velge først. Blir det rognkjeks, blir det kongeørn eller blir det lemmen? Vi velger ørn, det feteste. Vi velger ørnen. Gratulerer, vær så god. Fornøyd med ørnen, for den er jo et rått dyr. Jeg er et veldig moderne menneske, jeg tror ikke noe på sånn dyresymbolikk. Forleit, blir det rognkjeks eller lemmen? Egentlig har jo vi allerede ordnet sengene inne i lemmen-teltet. Altså, jeg synes det er penere med rødt, egentlig. Nei! Det er litt sånn kontrast. Jeg har bestemt meg for å være veldig sånn åpen. Ja, men her synes du det er vanskelig. Du sliter nå med åpenhet. Det var egentlig ikke meningen at dette skulle ta så lang tid. Nei, så vær så snill, ta rognkjeks eller ta lemmen. Vi tar denne. Yes, hold da. Vi er ferdige, vi tok klott. Er det en del av speiderreglene å være pottesur leder, eller? Unnskyld, kan jeg bare litt grann? Siden jeg er den av oss som har erfaring fra speiderbevegelsen. Og nå er vi i gang, ja. Det var veldig vanlig at de som ledet sånne konkurranser var ganske sånn strenge. Så var de greie ofte ved leirbålet, sang og sånn. Da var de ofte greie. Så jeg også merker at det er streng, men jeg føler rettferdig ledelse.
det ikke sånn at de som liksom yndlingseleven til læreren på begynnelsen av året, klarer de å stå og løpe ut? Kjempefint. Hvis mester blir for god, så stikker jeg halsen. Kjempebra. Bra jobba. Takk. Vær beredt. Alltid beredt. Alltid beredt. Ja, veldig bra, mester. Skjønner at du har gått til speideren. Når jeg smeller høyrehånda opp mot panna og sier «Vær beredt», da svarer dere... Alt er brett. Helt riktig, Anne. Bra. Lyde Gud. Hjelpe andre. Leve til speiderloven. Denne ringen som lages her, er kameratskap til alle speidere over hele verden. Er det sant? Følg med. Ja. Vær beredt! Alt er brett. Han holdt på å miste brillene. Da kan dere gå ned i leiren. Gå! Det jeg liker godt med Steinar er at han blir ganske litt sur. Og det synes jeg er gøy å se på. Jeg tror han tar det veldig alvorlig. Så vi må jo passe på her, og ikke disse opplegget. Så blir det en liksom, dilemma mellom å ha det litt gøy og gjøre det Steinar har lyst til. Så her må vi liksom balansere de hensynene. Har du lyst til å se mer? Trykk her for å se hele episoder på Discovery+. Og ikke glem å abonner på vår YouTube-kanal for flere klipp som dette. Det kan du gjøre ved å trykke her. Ha det bra!